Hallo alle sammen, dette er Bjarne, og velkommen til ny video. I dag er det veldig lenge siden jeg har lagt en ny video, sorry. Men det er på grunn av at jeg har hatt så mye tull og tøys med lekser og sånn, så det er derfor. Men så skal jeg, i dag skal jeg gi en shoutout til en som heter Jan Theo. Og han lager veldig bra videoer. Han har ikke lagd så mange videoer i det siste, hvis dere ser. Det er den siste videoen han lagde. Det var en try not to laugh challenge. Og der klarte han faktisk ikke å stoppe å le. Han fikk så latterkrampe at han ikke klarte å stoppe å le. Så da, og så har han ikke lagd så mange. Han har lagd fem, ti, elleve. Elleve videoer har han lagd. Så gjerne sub på han her. Han har 93 subs. Dere må subbe på han. Han er veldig god i engelsk. Herre min hatten, hvor god han er. Føles jo som at han faktisk er fra Amerika eller noe sånt, men han er ikke det. Det bare høres ut som det. Så gjerne sub på han, så snakkes vi snart igjen. Jeg skal kanskje livestreame i denne helga, så snakkes vi. Ha det bra. Med hvite hår, med mørkeblå.